Nils Petter Austad og Skjærsbyn fotball er på vei hjem etter 5-2-seier mot Nybergsund, 5 mål borte mot Sunde. Det bra gjort, Nils Petter? Ja, det sterkt. Det var en knallgod kamp I dag. Jeg tror kanskje det den beste kampen jeg vært med blink, så det var skikkelig artig. Hva var nøkkelen til det her? Nei, vi var godt forberedt. Vi visste hva de kom med, og vi utnyttet svakhetene deres godt, synes vi. Samtidig som det spillere som leverer virkelig altså på alle måter. De går I krigen, de springer mye, de jobber godt og skjerpet og konsentrert hele veien. Så det deres fortjeneste der. 4 seire av 4 mulige I ditt høstprosjekt så langt. Det må nok ha gått inn en del fra din side også. Ja, min rolle kraftig overvurdert I mange sammenhenger, hører jeg. Men det spiller alt gjort jobben, og det ikke gjort så mye annet enn jeg har gjort før. Men at spillerne har fått trua på det, og står skikkelig I lag, også, det som grunnen til at det går bra. Når det gjenstår en runde, så må det være lov å begynne å se litt på tabellen, og den forteller oss at seier mot Nardo kan holde, men... Ja, eneste vi kan gjøre noe med, det jo å prøve å slå Nardo. Det andre må vi bare håpe, og håpe virkelig at Rosenborg og Roger Naustdal og guttene der bretter opp armene og tar et skikkelig tak. Det håpet vårt, men klart at... Det vi kan gjøre noe med Nardo-kampen. I treningsuke gjenstår fokuset vel fortsatt knallhardt mot 3 nye poeng da? Ja, det så det klart. Vi skal bruke vekka kjempegodt og mobilisere absolutt det vi har nå for å ta Nardo på døren. Men 5-2 borte mot Sunde, det må være en av dine bedre treningsopplevelser, vil jeg tro. Ja, det det. Og det var artig at det var så bra. Bra kvalitet på det vi gjorde. Og vi har egentlig aldri trua I kampen der.